Kjære alle sammen, dette en merkedag for Hamar, for Hamar bispedømme, for Hamar by. Men vi får også et synlig merke i norsk kirkeliv og i norsk kirkehistorie i dag. Det et merke som vil stemme oss til takk. Takk for den gåve Rosemarie Køhn var til den norske kirken. Men jeg vil si også til det norske samfunnet. Hun brukte sine evner og sine krefter på å åpne kirka for de mange. For alle som vil, alle som håper at det mulig å høre til og kjenne seg hjemme der. Rosemarie Køhn var en bibellærer og en forkynner, som åpna den hellige skriften for mange på en ny måte, slik at evangeliet ble forkynt, klart og rent, og tatt imot som et budskap til trøst, til frigjøring, og til nytt mot, og til liv. Det som i dag skal forstå et monument, som vil stå som et verdig minne om den første kvinnen som var biskop i den norske kirken, og som den gang kunne funnet ut den tredje kvinnen som var biskop i den verslige lutherske kirkefellesskapen. Hun var også en biskop som tok mye av belastningen med å åpne for at mennesker med LHBTQ+ identitet også spesielt skulle kjenne seg hjemme i kirken, og at de som kalte og kvalifiserte til det, velkommen til å gjøre tjeneste i kirken. Ja, ikke bare det. Hun fikk sagt på sin måte at kirken trenger som en del av det fellesskapet og den tjenesten vi har. Det monumentale ved Rosemarie Køhn jo livet, det levende ordet, det levende mennesket. Derfor så blir det på en måte et paradoks å la det være et monument etter henne. Men det jo nettopp et monument som skal vise dette livet, denne livskraften, og det som hun også omtalte selv som en drøm. En drøm som hun kunne omtale slik: bare en drøm, sier Snus på luften, da har hun glemt at drøm skaper virkelighet. Og de fleste lyst til å bruke den anledningen til å si at her står hun i en sammenheng med andre som har vist hvorfor det nødvendig å ha drømmen. Og gjennom vårt besøk i dag av biskop Elisabeth Eaton fra den lutherske kirka i Amerika, så ser vi også gjennom hennes tjeneste hvordan kirken der, og jeg vil si overalt, kan og må la seg inspirere av baptistpastoren Martin Luther King Jr. og hans drøm om at menneskets verd og menneskeretten skal sette standard, både for det fellesskap vi har i en nasjon, internasjonalt, men også i kirken. At kirken skal være et fellesskap, som det heter hos Grundtvig, i rett og fred og glede. Derfor så det slik at å si «I have a dream» blir et sterkt uttrykk for nettopp å forkynne evangeliet. Å forkynne det på en sånn måte at det blir virkelig, at det blir en realitet. Og da må det også vilje til. Det visste, og det viste Rosemarie Køhn. Og derfor så det en sammenheng mellom henne og det vår egen store dikter Olav H. Hauge sier, når han sier at det den drømmen vi ber på at noe vidunderlig skal skje, at det må skje. Og det lot hun skje. Og slik så blir dette minnet om Rosemarie Køhn stående i en rekke av
monument, enten det i ord eller i stein eller i andre former. Så noe vi kan høre, noe vi kan se, noe vi kan ta på. For at vi også kan drømme videre. På vegne av den norske kirka, og ikke minst også på vegne av bispekollegiet, de som gjør tjeneste i dag, og de som emeriterte, så vil jeg takke for at de tok initiativ til dette. At det har gjort det mulig. Og også at alle bispedømmene ville være med på det. Så la oss gjøre dette, både denne dagen og dette minnesmerket, til en inspirasjon og til en utfordring. Til å både drømme og til handle. Men tenk at vi også kan være med og skape nye rom, og større rom, og noe nytt. Noe som er åpent og levende. For de som er her, for alt som lever, for alt og alle Gud har skapt. Menneske og skaper til gang og Gud til ære.